Hei hei dere, se han har fått masse kviser, se på det her liksom. Det er liksom alt her oppå. Se på det. Nå er det i hvert fall 9. desember. Jeg skal ta med en eller annen maske, men jeg vet ikke om jeg har den her. Jeg får se hva jeg finner. We all know what that means. Ja. Ved å benytte denne tjenesten vil du beholde din plass i køen. Men lengst hold deg i nærheten av telefonen, da vi kun har mulighet til å ringe deg en gang. Takk for at du ringte. Ringte meg en gang, jo. Peppes, Bratten Anders. Hei, jeg lurer på om jeg kan bestille en glutenfri skjenkepepperoni. Ja, til og med ring. Ja. De åpner klokka 1, så tidligst halv 2. Ja, det går fint. Ønsker du noe rømmedressing, noe å drikke? Nei takk. Eller jeg kan ta kanskje... Har du noe brus? Ja, Cola Zero, Fanta, Sprite, Lurch og Bonaco. Da kan jeg ta en Fanta. Her er det. Skjønte ikke om han mente liksom etter 13.30 eller om han er der 13.30. La meg sjekke Peppes. Gud, det var feil. Kan noe faen, det her betyr levering søndag fra 13. Ok, så da er det ikke sånn. Ja, mellom 13.30 og 14.00. Nå har jeg fått med klær, skal bare bort på butikken. Og kjøpe noe et eller annet, jeg vet ikke helt hva. Jeg må ha noen brødskiver og sånn hvertfall. Jeg har lyst til å kjøpe brødskiver og nougatti og bare gosse med. Nå får jeg pitta sånn her på døra, men altså, jeg må ha noe mer. Og i natt har jeg fått så mye, jeg har fått et kviseutbrudd herfra til helvete. Altså, det var en periode hvor jeg hadde masse kviser og masse urinheter sånn ganske lenge. Egentlig sånn over et år liksom. Nå mistet jeg jo hele mobilen min, men så ga det seg sånn skikkelig i sommerferien. Så jeg hadde liksom ingen urenheter da. Og nå så har det bare kommet rett tilbake igjen. Se her nå. Vær så snill, fokuser. Oi, det ser helt jævlig ut da. Jeg har tatt på en sånn der moisturizer cream, det er derfor det ser ut som jeg er svett. Men det har kommet liksom sånn... Nå ser det så dårlig på kamera, men det har i hvert fall kommet masse kviser. Å helvete, og jeg orker ikke. Men ja, nå skal jeg bare bort på butikken. Skute bort, jeg gidder ikke ta med kamera på det. Og så skal jeg bare komme tilbake, nå skal jeg spise pizza. Og så får jeg vel pizzaen min, og så skal jeg kose meg. For er det så jævlig mørkt, lurer jeg på. I hvert fall så har jeg nå spist opp den pizzaen min. Den har jeg rett og slett klart å gulve. Jeg glemte å filme det, men her er den. Peppes. Klokka begynner å nærme seg 14:45 faktisk. Så nå tenkte jeg skulle redigere gårsdagens vlogg og laste opp den på YouTube. Og så, etter det jeg kom meg innover til Oslo, begynner på den helvetesturen der. For å si det mildt. Så kjører vi opp senga og redigerer vlog. Så nå har jeg redigert ferdig YouTube-videoen fra i går, som driver jeg legger ut nå. Og nå kommer Maren en tur, så vi skal gå bort på butikken og møte henne der. Vi handler inn noe nice, og så skal vi bare chillax here. Så ja, det er det som skjer nå. Oi, det var nærme. Jeg har jo så stram buksa på meg, jeg bare piler meg ned sånn. Oi, hei. Oi. Hallo. Oi, sånn. Jeg skal lage et thumbnail, bare smil. Smil. Yes, nice. Hei, hei, nå har Maren kommet, og vi tenkte vi skulle ta oss og prøve julebrusis, for det så var vi nettopp i butikken. Og så har jeg sett folk smake det, så var jeg litt sånn nysgjerrig på det. First impression. Ha med den isen. Å, den var så søt. Herregud. Julebrusis. Jeg håper den smaker julebrus da. Hadde du vært litt ærlig der? Det er ingen som har klart skikkelig falsk. Det lukta jo vanlig julebrus, den er ikke julebrus. Nå er det man gjør det her da. Nei. Faen altså. Jeg har den. Sånn, jeg har den, ja. Det smakte julebrus, men... Snillers. Viser du denne? Det smakte julebrus, ja. Den har ikke rås julebrus, faktisk. Det var liksom sånn, den hadde ikke klart å legge julebrusen i fryseren, men så har du julebrusen. Det er egentlig veldig sant. Jeg kan lage bedre hjemme. Prøv det en gang. Det skal jeg gjøre. Det blir en av vloggmestagene. Nei, hva er dommen? Hvilken karakter holdt jeg på å si? Hvilke terningkast ønsker du å gi han? 4. Ja, ja. Det var godt, men det er sånn... Er liksom... Det er liksom julebrus. Det var konklusjonen. Takk for oss. Ha det godt. God natt. Vi vet ikke hva vi skal gjøre. Nei. Vi er i Tønsberg, da er det ikke noe å gjøre her. Så ja, vi vurderer bowling. Ja. Men... Bingo-banden. Det er bingo-banden. Men her er klokka bare 16:30. Vi må gjøre noe greier. Ja, vi må gjøre helt annet. Jeg vet da faen hva det skal være. Oi, helloi. Det var hårdig. Ja, det får det håret. Det er morgenfesten sin. Ja, det skal være dårlig fokus og alt, vet du. Herregud. Jeg trenger ikke så mye at jeg ikke skulle gå til på sånn av. Jeg skal på idrettsdagen her. Nå er jeg på vei til Oslo. Maren er på vei hjem. Nei, faen! Det er bare øst. Den er på nærje. Herregud! Så nå bærer turen mot Oslo. Det ble veldig spontant. Jeg tenkte egentlig at jeg kan sove her til morgen, men så var jeg sånn... Jeg vet meg selv at jeg ikke kommer til å sove klokka 17:30 i morgen tidlig. Og hva er det Maren driver med? Det vet man aldri. Hun er noe litt rar, hun der. Ja, det kan man jo kanskje... Oi, okay. Nå ble Maren hentet bak der. Og jeg går bort mot busstoppet. Det er jo så glatt at jeg
filmer egentlig nå nesten bare for at jeg håper jeg faller, så jeg kan få en litt sånn bra sånn clickbait title. Neida, jokes. Jokes, jokes. Ja, nå skal jeg til Oslo. Det er søndag kveld, klokka er sånn 6:15. Håper jeg rekker 6:50 toget fra byen, så kan jeg vente en time, og det suger jo på. Er det egentlig hver time på søndager? Kanskje jeg skal sjekke av det først. Det er kjellig morgen. Sånn 2 minutter til toget går. Der er toget, tror jeg. Herregud. Der kommer jeg ikke til å gå. Der er toget mitt, tror jeg. Vær så snill. Litt brødskiver på morgenen også, men jeg har ikke spist siden morgenen. Så det er jo ikke helt bra. Men så da tenkte jeg at jeg skulle gå innom butikken og kjøpe litt. Ja, det er det som skjer nå. Nå hører dere meg sikkert veldig dårlig fordi vaskemaskinen er på her, men nå har jeg fått kommet meg hjem. Skal vi ta den her litt sånn at jeg slipper å bøye meg. Jeg har fått kommet meg hjem nå og tenkt på meg ansiktsmaske fordi huden min ser helt ratchet ut. So let's go with this one. T3 3-in-1 wash scrub mask. This is amazing. Hvis du sliter med urenhet i, anbefaler jeg den her på det sterkeste. Hele T3-serien til The Body Shop har hjulpet meg helt sykt. Og det er mange av vennene mine liksom som ikke fungerer på, men på meg så funker det skikkelig bra. Jeg vet ikke helt hva det er, om jeg har noe rart med huden min eller noe. Det jeg først gjør er at jeg på en måte skrubber den ordentlig godt inn. Og så legger jeg et nytt lag oppå den, og så leser vi på et nytt lag. Bør vel gå greit? Den bør jeg kanskje. Vet du, når du svir, da vet du at det fungerer da. Nå står den maskemaskinen dråpen helt jævlig da, men nå er jeg i hvert fall ferdig med oppmaske. Ferdig med oppmaske, jeg er ferdig med å ta den på meg. Så skal jeg la den være på i sånn. Sikkert gå etter, og så må jeg tenke på en dusj, og så den ringer til resten. Og så skal jeg legge meg etter hvert. Hallo? Da var jeg ferdig i dusjen, så nå er vi snart på tide å køye, som jeg liker å si. Skal bare få styr på det håret her først, og så er det dette med å pusse tennene. Jeg har blitt helt forelsket i. Åh, such a beauty youtuber. Jeg blir helt forelsket, faen da. Skal den ikke være enkelt? Nei. Jeg blir helt forelsket i denne tannkremen som heter My White Secret. Googler du My White Secret så finner hun vel. Litt trøm på kamera, vet du, nydelig. Jeg har fått de produktene her. Dette er morgen-tannkremen, her er kveldstannkremen, holdt jeg på å si. Det er dritbra. Når jeg børser tennene så vil jeg på en måte at det skal bli litt hvitere, ikke sant? Så det er på en måte erstatning for tannkrem, samtidig som det er litt sånn tannblekking-ting. Det er liksom bare sånne bra ingredienser og alt mulig. Det står her, gently whitens teeth while you sleep with activated caracol and silica to help remove stains. Minerals and vitamin E give you healthy gums and restores your enamel overnight. Ja, skjønte ikke jeg, men det hørtes jo bra ut. Nå ligger tannbørsten min i kofferten min fra Tønsberg. Og den ligger liksom ute på rommet mitt, så nå tenker jeg, nå tar jeg bare en sånn her. Så tar jeg bare så børster. Jeg tror egentlig ikke det vil være sånn sykt mye spesielt i dag. Jeg tror jeg bare tar på meg det her. Og jeg har satt i en litt ansiktsmaske faktisk. Det gjør det her også, men ikke sånn så nydelig at jeg topper det her nå da. Det er fucker annoying. Jeg må jo ta bort det. Det vet vi jo alle sammen. Så skal jeg komme på skolen i morgen med noen vitt. Vet du henne? Det nekter jeg på opp. Jeg tror jeg bare viser det, for jeg skjønner ikke hvordan jeg skal uttale sånne her navn. Jeg prøvde å merke her, sånn ser den ut. Aven, aven, avene. Er det noe oppi, er det noe? Men ja, den er i hvert fall veldig, veldig, veldig nice. Utifra det jeg har prøvd, liksom. Ok, let's go, jeg orker egentlig ikke å fikse noe mer på den uten her nå.
Så nå skal jeg egentlig bare legge meg. Klokka er som sagt litt sånn over 11 eller noe. Håper du har likt dagen i dag. Likt litt lille innslag av meg og Maren som prøvde julebrusis. Jeg prøver på en måte å holde de vloggene her litt sånn innholdsrike. Gjør de julete, gjør de litt sånn artig. Og målet mitt med den vloggen min her er at den skal på en måte være bedre og mer gjennomført enn på julebrusis. Fjorårets vlogmas, og det føler jeg allerede at den er. Så jeg er egentlig ganske fornøyd med de videoene jeg har publisert til nå. Og det virker som at dere også er fornøyd. Selvfølgelig går på en måte seertallene ned når jeg legger ut hver eneste dag. Det var sånn var det i fjor også, så det er på en måte greit. Så lenge det er en som ser på og jeg får den personen til å le, så er det på en måte greit for meg. Det er på en måte mitt mål, å få folk til å le. Så ja, vi snakkes egentlig bare i morgen. Jeg orker ikke mer. Ha det. Takk for meg. Hey, I'm so lost.